Mitt navn er Hanne Blomberg, og jeg er kontraetterretningssjef i politiets sikkerhetstjeneste. Det viktigste budskapet i årets trusselvurdering er det samme som i fjor. Spionasje er en del av normalbildet i Norge. Det er noe vi alltid har hatt, og noe vi alltid kommer til å se. Årsaken, den er enkel. Så lenge andre stater ønsker seg ting av oss som vi ikke ønsker å gi, så det er alltid noen som vil bruke ulovlige metoder for å skaffe seg selv et fortrinn. Men selv om trusselen på denne måten er konstant, så forandrer den seg også hele tiden. Både med hensyn til hva den retter seg mot, og måten spionasjen utføres på. En av endringene vi ser er at etterretningsaktiviteten som foregår på internett, det vi kaller for nettverksoperasjoner, blir viktigere for hvert år, i takt med at mer informasjon blir elektronisk. Det har gått ekstra fort de siste to årene, når pandemien har tvunget oss til å kommunisere elektronisk, der vi ellers ville ha møttes fysisk og snakket sammen. Folk har med andre ord lært seg nye måter å dele informasjon på, og etterretningstjenestene har lært seg nye måter å stjele den på. Pandemien er langt fra det eneste eksempelet på at globale endringer kan påvirke hva som skjer av etterretning mot norske mål. Norges plass i FNs sikkerhetsråd minner oss på at mange land vil gå langt for å fremme sine interesser i saker hvor Norge har informasjon og innflytelse. De retter seg ikke bare mot toppolitikere og diplomater. Ofte vil det være mer hensiktsmessig å prøve seg på mindre aktører, et stykke unna de mer åpenlyse etterretningsmålene, der hvor sikkerheten er svakere og folk ikke forventer å bli spionert på. Det er ikke alltid åpenlyst hvilken norsk kunnskap som kan brukes militært. Teknologi med ufarlige bruksområder i Norge kan ofte bli brukt på andre måter av folk med andre hensikter. Det samme gjelder kunnskapssektoren. Vi har svært mye teknologi i Norge som andre land prøver å skaffe seg på ulovlig måte, enten fordi de mangler teknologien, eller fordi teknologien kan brukes til militære formål. Det er ikke alltid åpenlyst hvilken norsk kunnskap som kan brukes militært. Teknologi med ufarlige bruksområder i Norge kan ofte bli brukt på andre måter av folk med andre hensikter. Fremmede stater bruker mye ressurser på å skjule hvem de er, og hva de skal bruke teknologien til. PST klarer ikke å stoppe all ulovlig etterretning i Norge. Men vi kan komme veldig langt hvis norske virksomheter tar seg tid til å tenke over hva det er dere vet, og hva det er dere har, som fremmede etterretningstjenester kan ha nytte av. Da er det lettere å oppdage det når dere blir etterretningsmål, og det vil også redusere faren for at dere faktisk blir et mål. Vi i PST vi gjør det vi kan for å gjøre trusselen minst mulig, men den viktigste jobben, det er det hver enkelt virksomhet som gjør.